Nå venter jeg på. Åh, da er jeg bare å ta den. Åh, jeg har hatt lyst til å ta den her så lenge nå i flere måneder. Og nå er jeg her. Hva skjer når du tar Ritalin? You will die? Ja. Visste dere at det er økt dødelighet hos de med ADHD? Ja, da har jeg akkurat fått en telefon fra DPS og min psykiater som sier at han endelig har fått papirene på ADHD-utredningen fra da jeg var barn. Og det tilsier at jeg skal bli satt på ADHD-medisiner. Som om det var noe tvil hele veien, liksom. Faen, hvor slitsomt det her har vært. Og så deilig det blir for meg å endelig få begynne på de medisinene igjen som jeg prøvde å få begynne på nå i flere måneder. Så sa jeg til kjæresten min, herregud, tenk om jeg blir en helt annen person. Tenk om jeg blir helt flat. Du kommer til å slippe unna med så mye greier, bare fordi at medisinen min sier sånn, nei, nei, dette er ikke noe å reagere på. Å gud, jeg kommer til å være under i venngjengen som har styr på ting, for en gang skyld. Herregud. Så som dere ser, så betyr det her veldig mye for meg. Nå, jeg gråter, det er så deilig. Og endelig, bare prøve å fungere normalt. Jeg og kjæresten min har vært på tur. Jeg overrasket han med en sånn tur. Han var så sliten, og han jobber som jeg. Så jeg er på vei hjem. Og så fikk jeg telefonen, og så bare... Jeg bare forteller om ADHD-medisinene. Ja, til hvem da? Til vloggen min, vel? Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny, ja, fant jeg ut hva jeg skulle kalle den serien her, en DPS-vlogg. Nå så er jeg straks fremme på DPS og har tatt banen hit, selv om jeg synes det var veldig utfordrende. Jeg prøvde å filme en intro hjemme, men ble veldig irritert over lys og hvordan jeg så ut, og det var liksom ingenting som falt på plass for meg. Men som jeg sa i forrige klipp, så har jeg endelig fått papirene mine på at jeg har fuckings ADHD, og at jeg skal på utprøvning av medisiner. Jeg har litt forventninger til dagen. Jeg håper jo at jeg får resept på medisiner med en gang, så jeg slipper å vente i 3 uker til. Jeg har jo tatt alt av tester som jeg skal ta. Jeg har jo ikke vært her siden, hva da? Mars-april. Jeg har jo tatt BUP på Ål så ekstremt mange måneder å bare sende over de papirene. De har glemt meg og sånt. Så nå har det jo blitt sommer der oppe. Dere har jo vært med meg gjennom alle årstidene på det jordet her, føler jeg. Og de søte benkene her også. Men i dag så er det i hvert fall torsdag 16. juni. Nå er klokka 12:55, og jeg skal ikke være her før 13:00. Så jeg har tid på meg, men jeg er en tidsoptimist. Jeg tror alltid at jeg har bedre tid enn jeg har, så jeg kommer alltid for sent. Men til de timene her så drar jeg alltid mye tidligere enn jeg trenger, sånn at jeg vet at jeg er her i tide, for de timene her er veldig viktige. Noe jeg prøvde å si i den forrige introen er at jeg er midt i en dårlig periode nå. Så jeg synes det er bra at jeg har time i dag, fordi da kan jeg står så mye nærmere det mørke på en måte, og da er det lettere for meg å forklare nå hvordan jeg har det. Fordi jeg har jo 3 diagnoser. I tillegg til ADHD-diagnosen så har jeg jo også depresjoner og angstlidelser, og det er jo også noe jeg ønsker å få hjelp til. Ikke nødvendigvis medisiner, fordi jeg vil ikke proppe meg selv med masse medisiner, men terapi, eller kurs. Det som er ganske kult er at min psykiater også holder ADHD-kurs, så han sa jo det at så fort du får papiren og det står der at ja, du har ADHD, så kan jo du og kjæresten din for eksempel bli med på et ADHD-kurs. Jeg bare, ja. Fordi er det når jeg snakket mye med kjæresten min om, så er det på en måte min ADHD, og hvordan jeg trenger at han er rundt meg, og sånn og sånn. Han vil jo lære, men det er ikke alltid lett og bare bite tenna sammen og sånt, for jeg kan jo være litt Julius Emilius. Så jeg pleier å sende han veldig mye videoer om ADHD og bare se, det er faktisk en ting. Jeg velger ikke å være demotivert, eller jeg velger ikke å glemme tiden, eller jeg velger ikke å miste ting, eller være klønt og ødelegge tingene dine. Det er liksom, når du har 100 ting i hodet, så er det vanskelig å konsentrere seg om å gå riktig, liksom. Og han setter jo pris på at jeg deler dette, og han sier jo at han tror meg når jeg sier at det er utfordringer i livet mitt, men jeg tenker at det er derfor jeg liksom sender videoer, for å på en måte bevise at det er ikke bare jeg, på en måte. Og derfor så vil jeg også ha med han på en sånn session med min psykiater, eller et sånt kurs, da. Sånn at han også på en måte, for jeg føler det er lettere at noen sier det til han, at dette synes Nelly er vanskelig, dette kan Nelly trenge at du gjør, for eksempel. I stedet for at jeg sier, gjør sånn, ikke sant? Det handler litt om perspektiver. Jeg er veldig, veldig heldig at jeg fikk en god psykiater. Jeg har jo vært innom et par som ikke har vært veldig, veldig bra. Jeg må bare tørre å åpne meg
til han. For det jeg er redd for er at jeg sier at jeg har det sånn og sånn, og at jeg er egentlig ikke syk nok, eller jeg er redd for at han ikke skal tro meg. Hvorfor jeg er redd for det, vet jeg ikke. Uff, jeg får vel gå inn, den er 10:10 nå. Men da blir jeg sittende inne i et kvarter og vente. Jeg venter litt til. Jeg skjønner ikke hvorfor, fordi alltid når jeg kommer i det området her, så dunker hjertet mitt så fælt. Og jeg kjenner angsten veldig. Men jeg skjønner ikke hvorfor, for jeg føler meg jo trygg her. Det er vel hva dette bygget står for, da. Uten at det skal høres veldig rart ut, så er jeg jo jeg er vant til ting som det her. Jeg er vant til å få hjelp av kommunen, og at mennesker skal være der for meg og sånt. Men det er veldig mye stress knyttet til det. Så det er sikkert det, bare. Fordi når jeg først sitter nede i rommet hans, så føler jeg meg veldig trygg. Let's go! Klokka 12:05. Han er forsinka. Ja, da var jeg ferdig, og jeg skal begynne på Ritalin. Jeg har litt blandet følelser, og det er fordi da jeg var liten, så klikka jo jeg når de gikk ut av systemet mitt, når jeg kom hjem fra skolen. Men det som er kult nå, eller bra, er at det har kommet en ny kapselform som gjør at hvis jeg tar medisinen min klokka 9, så slippes bare halve ut, og så klokka 3 igjen, 6 timer senere, så slippes resten. Sånn at man skal liksom ha den i systemet i sånn 12 timer, eller den sitter litt lenger i, da, men så vil si at jeg på en måte ikke får den der knekken, at jeg har medisinen hele dagen, og at jeg slipper å flytte. Jeg bare, ja, for jeg kan ikke ta to piller den dagen, det går ikke. Så jeg skal gå ut og hente den nå. Jeg får jo ikke begynt på den i dag, siden nå er det for sent. Nå er klokka 2, men jeg begynner i morgen. Jeg er så nervøs. Jeg snakket jo med han om det her ADHD-kurset også, og det er jo ikke for partner. Det er jo bare for oss med ADHD, og er tydeligvis den eneste DPS-en i Norge som holder sånn kurs. Og det er bare 10 plasser, men han har jo sett hvem som har meldt seg på, og han tenkte på meg at jeg hadde vært en god fit for den gruppa. Så skal det liksom være en slags gruppeterapi/kurs som var i 2 timer, og fy faen det er lenge. Og så synes jeg det var så gøy, for han drev å snakke om at på det kurset så skal vi øve mye på å holde fokus og ikke droppe ut, liksom. Og mens han sa det her, så gikk det forbi en person forbi kontoret, som jeg bare begynte å se på nå, og så jeg på han, og det så ut som at jeg fulgte med på det han sa, men det eneste jeg tenkte var faen, nå går den personen der og jeg blir ufokusert igjen, men så tenkte jeg sånn, nei, så han at jeg så på den personen, tror du han, tenker han nå at jeg ikke hører på det han sier, i stedet for å høre på det han sier, men jeg bare sa det rett ut, ok, nå så jeg på den personen, og det er så ironisk fordi du snakker om å holde fokus, han bare, ja, så lo vi litt, ja, det er litt typisk, ikke sant, ja, men det er jo det her vi skal jobbe med, da. Så måtte han si det på nytt da, men han bare, det er veldig fint at du sier det fra, så det kurset her har jo oppstart i september, jeg kjenner jeg gleder meg, jeg håper jeg får plassen, han var veldig sikker på at jeg skulle få den plassen, så vi skal begynne med en, oi, kommer det en liten hund? Den min! Men vi begynner på en sånn middels lav dose, og så skal jeg tilbake igjen i slutten av juli. Og så skal jeg frem til det skrive ned, eller før det da, helst i dag, skrive ned liksom de 3, 4, 5 tingene som jeg håper blir en forandring på, etter jeg begynte å bruke medisiner. For eksempel dette med at humøret mitt går sånn her, at det er ekstremt mye angst og uro i hodet mitt. Ja. Så er det sånne små ting som å avbryte og være impulsiv. Og for impulsiviteten, den også kjenner at jeg trenger å få ro et par hakk. Sånn for eksempel hvis vi ikke gjør noen ting en dag. Og så sier jeg til Mathilde sånn, jeg synes åndler stua. Så jeg styrer med en gang. Det er veldig typisk meg. Og så får jeg skikkelig uro i kroppen hvis jeg ikke får gjort det med en gang. Sånne ting. Det er derfor alle disse videoene på kanalen min hvor jeg ommøblerer rommet mitt skjer på natta. Fordi det er da jeg plutselig får lyst til å gjøre det, ikke sant? Vi snakket jo om de her papirene jeg hadde fått fra BUP. Hvor han sa at ja, de gjorde en ganske lang utredning på deg. Vi fikk en del papirer, så det var liksom ikke noe tvil om at jeg har diagnosen. Og det er sånn, jeg vet det. Men jeg synes det er deilig at han liksom, siden han har jo ikke kjent meg, han har ikke sett papirer på det. Og da føler jeg sånn, for jeg er så redd for at folk tror at jeg ljuger hele tiden. Jeg vet ikke hvorfor det, men da vet han i hvert fall at it's true. Så Ritalin, det blir spennende. Fungerer ikke det, så skulle vi prøve Advanz. Så får vi se. Men det var vist 3 hovedsyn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 s
dropp av matlyst.
Jeg tenker at en ting som er vanlig med ADHD, men som mange ikke vet, er noe som kalles for binge eating. Det er jo også en slags spiseforstyrrelse. Eller det er vel en spiseforstyrrelse. Noe jeg ofte gjør, og det er jo at jeg spiser selv om jeg egentlig ikke har så særlig lyst på det. Jeg satser på at den, ja, nå kom banen min, men jeg orker ikke stresse. Så jeg liksom bare satser på at det går ut og ut, at jeg spiser selv om jeg ikke har matlyst. Og den siste var jo økt uro. Men vi får se. Dette blir spennende. Jeg gleder meg til å få starta. Og jeg sa jo det at sånn, åh, søren, da får ikke jeg begynt på de medisiner i dag, men jeg begynner på de i morgen. Han bare, også må vi prøve å jobbe med det at, vi prøver å jobbe med impulsiteten din. Bare, ok. Men er det rart, liksom? Man kan få medisiner som kan forandre deg så mye. Selvfølgelig vil man jo begynne på det, liksom. Ja, han sa masse bra greier. Han sa et par ganger sånn, ja, jeg må bare huske på ikke gi deg for mye informasjon. For da er det ikke blitt. Nå får vi ta banen ned. Ser dere hvor mye bedre humør jeg ble etter jeg var der? Det var så deilig å få bekreftelse. Og hei, hei, jeg ser deg. Føles så godt. Da har jeg vært og hentet Ritalin. Nelly Renate Krokstad mot ADHD. En kapsel om morgenen senest klokka 10. Fordi jeg bare sånn, jeg sover jo veldig mye. Og så sa han sånn, ja, hvis du våkner etter så og så lang tid, eller sånn, hvis klokka er sånn 12 og sånn, så må du droppe og ta den den dagen. Så jeg starter med 20 milligram. Jeg husker jo ikke hvordan det ser ut nå. Jeg bare, hvor mange kapsler er det? Varer det en måned? Han bare, har du ikke tatt det før? Jo, men da var jeg barn. Ja, det er for en måned. Jeg bare, ok, det er jo da faen. Sånn ser det ut. Hvite. Visste dere at det er økt dødelighet hos de med ADHD? Ikke sånn at på grunn av ADHD-en så, eller jo det er jo på en måte det, men det er ikke noe sånn at ADHD-en svekker hjertet eller at den... Men mennesker med ADHD har jo en veldig dårlig impulskontroll. Og sånn som jeg for eksempel, er veldig dårlig til å se meg over veien før jeg går over eller liksom sånne ting. Sånn at ulykker skjer oftere hos de med ADHD. Fordi man bare handler på impuls, ikke sant? Man tenker seg ikke, ja. Så når jeg leste om det, i den her, ADHD og samliv av Sverre Hoem, jeg har ikke kommet så langt, men jeg elsker hvordan den er satt opp. Man får liksom forskjellige historier og forskjellige perspektiver hos par med ADHD, hvor den ene parten har ADHD og ikke den andre, eller begge to har. Og den miskommunikasjonen som oppstår i et parforhold, fordi at ene part overreagerer, overtenker, ja. Jeg fikk jo flere tips fra psykiateren min, hvor han blant annet liksom sa at jeg ikke burde på en måte hige etter den der er det noen virkning nå, er det noen virkning nå? Så forklarte han at sånn er jeg. Fordi da jeg sluttet på p-pillene, så var jeg veldig sånn, er dette på grunn av p-pillene, eller er det fordi jeg bare har en bra dag? Så han bare sånn, bare ta det lugnt. Ikke tenk over at du tar ADHD-medisin i sånn 1-2 uker. Det blir spennende. Jeg skal sette alarm i morgen klokka 8 eller 9. Jeg kommer til å miste den her nå. Ok, snakkes i morgen! God morgen. Klokka er sånn kvart over 9:30. Og jeg trenger jo ikke ha alarm lenger. Mellom klokka 5 og nå så har jeg våknet 15 ganger liksom. En ting er jo at man skal være forsiktig med å blande disse med alkohol. Og jeg skal jo til Isabelle i kveld, tror jeg. Men at de overlappet litt gikk fint. Men jeg vet ikke om dette blir for sent. Jeg drar sikkert ikke ut. Jeg vil heller bli her og teste medisin enn å dra på byen. Jeg har vært litt nervøs, jeg. Fordi det har vært så lenge siden. Men det jeg tenkte for å teste i dag, er jo at jeg skal sitte og redigere en video. Selv om det er den himmelen og sol, da. Så jeg hadde jo vært digg og vært ute litt også. Det er jo bare å svelge den. Hva venter jeg på? Det er jo bare å ta den. Hva er det jeg er så redd for? Jeg er redd for bivirkninger. Kom igjen nå, for faen. Jeg gikk jo sikkert på dobbelt så sterk dose da jeg var barn. Dette må jeg jo klare. Mamma bare satte de deg på den som du ble så gæren av da du var barn. Men reagerer jo sikkert annerledes nå da. Det er en lav dose. Vi skal bare sjekke om det funker. Jeg har hatt lyst til å ta den her så lenge nå i flere måneder. Og nå er jeg her. Ok, jeg må bare gjøre det. Jeg blir jo ikke syk av å ta den.
kan jeg da? Fikk allergisk reaksjon mot ADHD-medisin. Nå er hun død. Sånn blir jeg. Ok, nå gjør jeg det bare. Ja, hvor mange minutter tar det før den kikker inn? Jeg har fått høre at det er umulig å sove på Ritalin. Det er derfor du liksom skal ta den så tidlig som mulig. Fordi hvis du tar den klokka 3 på ettermiddagen og skal legge deg klokka 10, da får du ikke sove. Men jeg får ikke sove uansett. Come on, Ritalin, give me that dopamine. Jeg bytta til kamera. Jeg filmet det med mobilen. Men det er fordi at jeg har lyst til å lese om Ritalin. Jeg vet at det er mange i min situasjon. Hva skjer når du tar Ritalin? You will die? Ja. Ritalin er et sentralstimulerende legemiddel. Alle sentralstimulerende stoffer gir en oppkvikkende virking med en følelse av økt energi. Dette spurte jo jeg, min psykiater, om. Fordi at jeg mister mye energi av å ha ADHD. Blir jeg kvikkere, sier jeg. Og så sier han, det kan hende. Sånn som for eksempel, det er mange som blir kvikk av kaffe. Og jeg er sånn, han sa det på mye bedre måte enn bare det, men når jeg for eksempel drikker Red Bull eller Monster eller noe, får ingen energi av det. Det er ikke sånn at jeg blir trøtt. Da har jeg på en måte ikke, jeg har ikke sett om det er det som er bivirkningen, men jeg vet at jeg kan drikke en Monster rett før jeg legger meg, uten å få noen problemer på en måte med innsovning. De aller færreste får alvorlige bivirkninger. Så det vil si at noen kan få alvorlige bivirkninger. Det er derimot ikke uvanlig å få noe forhøyet angstfølelse. I don't need that. Høy puls, tørr munn og en apatitfølelse. Magesmerter og søvnproblemer kan også oppstå. Hvis du tar store doser av stoffet kan det være farlig. Ja, det skal jeg ikke gjøre nå. Og jeg er så spent på om det skjer noe i kroppen min nå. Men det var det jeg ikke skulle gjøre. Det var den ene tingen jeg måtte huske på. At jeg ikke må drive og kjenne etter de første ukene. Men det er jo umulig. Jeg kommer tilbake om noen timer. Så tenkte jeg at jeg skulle redigere litt. Og så vet jeg at jeg egentlig ikke skal det, men så ser vi om jeg merker noe. Jeg trodde jo at jeg skulle sove igjen i sted, men det ble det ikke noe av. Nå er klokka 12, og det er sånn 2,5 timer siden jeg tok min aller første Ritalin. Og så skriver jeg på et sånt ADHD-forum med andre med ADHD, for å liksom spørre sånn, merket dere noe i starten, la la la. Og så var det en som skrev sånn, at hun eller han eller den fikk en sånn slags ro. Og jeg vet du bare, jeg har vasket hele kjøkkenet. Og så var det en som skrev sånn, sånn var jeg jo i starten. Da ble jeg sykt effektiv og gjorde alt jeg hadde utsatt og sånn. Og det er jo det, altså jeg skulle jo egentlig jobbe, men jeg hadde ikke noe lyst til det. Jeg skal jo selge senga mi fordi at jeg har lyst på ny. Så nå er jeg ferdig, nå driver jeg og vasker den og sånt da. Og vasket masse klær, og jeg har ryddet kjøkkenet, og vasket og skrubbet kjøkkenet og sånn. Om det har noe med medisin å gjøre, det vet jeg ikke. Men jeg tenkte jeg skulle gjøre sånn her, som er både lettere for meg og for min psykiater. Og så tenkte jeg egentlig bare sånn, når jeg husker det, å skrive en ADHD-dagbok, sånn som for eksempel i dag. Så er det 17. juni, og i dag så har jeg vasket og skrubbet kjøkkenet, vasket over madrass. Altså, for et greie er det at jeg får jo ofte sånne her hyperfokuser, som man kaller det, at man blir veldig opphengt, og man liksom får veldig sånn, man skal gjøre det, og man har lyst, og tiden går fort fordi at man gjør sånne her ting. Sånn at jeg vet ikke om det her bare er min hyperfokus. Jeg mister jo ikke hyperfokusen selv om jeg går på Ritalin, men jeg føler meg i hvert fall fremdeles oppegående. Jeg har litt lyst til å legge meg ned og se på serie og spise litt og sånn. Men kjenner at jeg har mer energi til overs, sånn at jeg skal fortsette å vaske og rydde. Ja, men jeg får fortsette. Og så kommer jeg tilbake senere med oppdatering om hvordan jeg er om noen timer igjen. Sånn, da har jeg akkurat tatt klestativet som sto her, og et som har stått i gangen i 3 uker. Det er tatt. Nå har jeg gjort det. Konklusjonen min i dag er at jeg er veldig sånn 50-50 om det er medisiner som gjør det her med meg, eller om at jeg prøver å overbevise meg selv om at det er det ved å gjøre disse tingene. Hvis du skjønner hva jeg mener. Jeg er veldig nysgjerrig på dere som har startet på ADHD-medisin nå. Gjerne fortell meg hva deres erfaringer har vært. Jeg fortsetter i hvert fall å skrive ADHD-dagbok. Jeg skal jo ikke tilbake igjen til psykiater før 25. juli, så jeg er litt usikker på om det blir noen vlogg før det, men kanskje for sånn å oppdatere. Dere kan jo gjerne komme med
tilbakemeldinger i kommentarfeltet selv, om dere har noen forslag eller ønsker. Om jeg skal vente til slutten av juli med å publisere neste sånn her video, sånn en måned på ADHD-medisin, dette er recap. Ja, jeg kan jo vlogge litt sånn, selv om jeg ikke publiserer noe før om en måned, så kan jeg jo godt vlogge litt sånn enkelte dager hvor jeg på en måte føler at den har noen virkning da. Jeg tenker i hvert fall at jeg avslutter vloggen nå, ellers så blir den alt for lang, men jeg håper virkelig at dere likte den, og jeg heier veldig på dere som er i samme prosess som meg. For meg så har jeg i hvert fall veldig mye forhåpninger nå, fordi at det har vært som jeg har vært i dag, og så håper jeg egentlig bare at det fortsetter sånn her. Jeg blir jo veldig fort sånn forventningsfull, og så blir ikke ting sånn som jeg blir, og da sånn som jeg tror det blir, og da blir jeg jo helt i bånd. Så jeg er forberedt på det, men ja. Håper hvertfall at dere likte videoen. Hvis tror du det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hei nå!